du som er håpløs, du må bli bortover der. Thank you.
Thank you.
Den skal bortover der. Den skal bort til den furen også, jeg. For nå er det ikke mer enn 150 meter bort til veien, tenker jeg. Ja. Eller, vei vet jeg ikke da, men det ser sånn ut på kartet i hvert fall. Ja. Satt du deg fast i noe? Sikkert den litt før den koker. Åh! Oh. Ja, du hører jo vifta di gå på. Ja da, ja da. Sikkert min er like varm. Nå er det bort bare her nå, så tror jeg vi kommer ned på veien på andre siden av høyden her. Ja.
Vi skal ned der, vi kan kjøre der og se. Det går nok sannsynlig bare en runde rundt, tenker jeg.
Det synes jeg er greit at du legger inn litt sånne stopp og litt sånne problemer, så disse her 31.000 følgerne jeg har noe å se på. 31.000? Hæ? Ja, du har så mange. Ja, det står 31 på YouTube-kanalen min. Ja, ja. Så jeg regner med at det 1.000 bak. 1.000, ja. 31 millioner, ja. Å, såpass! Ja. Da kunne jeg begynne å gjøre penger på det, mener jeg. Da vil jeg ha litt av penger.
her vi kommer da. Skal den være med nå? Var det som pirket meg på beinet? Ja. Jeg tror det er noe bebyggelse her, men det ser vi, det finner vi. Det finner vi ut når vi står der. Ja, ja. Og en sint svenske står der med en hagle. Ja, ja. Maka han til litt gjestfrihet. Ja. Har de endelig fått besøk også.
Der er det stod et sånt skilt der med kulturlemning. Så det er tydeligvis at du... Hæ? Ja, på huset. Ved siden av, en sånn... På huset til Surtøvegget, da ville vel skiltet falt ned. Så skiltet står vel lengre enn huset. Problemet er at det der... Du følger aldri noen penger med sånn vern. Nei. Så det dropper jo opp.